God morgen! Pia har sikkert startet vloggen, men dette er første gang du ser meg i hvert fall. Så hei og hopp! Jeg har nå vært på jobb, og så har jeg vært på postkontoret og hentet noen pakker. Fordi vi har fått glosseboksen. Og... let's see here. Og... Tokyo Treat-boksen! Yay! Så i dag skal vi filme den videoen, og så skal vi filme glosseboks-videoen. Glosseboksen kommer på onsdag, og Tokyo Treaten kommer på torsdag. Så, det her blir veldig spennende, altså. Nå skal jeg redigere, jeg må filme favorittene mine, og så må jeg redigere favorittene mine og... hva heter det da? En plan with me, som jeg filmet i går. For de skal begge to ut i morgen, så jeg tenkte jeg skulle prøve å få gjort det nå før jeg skal hente Pia klokka 4. Så, let's get started, holdt jeg på å si. Jeg vet ikke hva dette er. Jeg tror det søteste hamburgeren ever, da er det. Det var så søte. Ja, det var liksom sånn fancy. Vi har funnet drømmestedet. Se på alt det her, da. Det området var jo bare helt fantastisk. Jeg husker på noe her. Chutney. Hva er det her for eksempel? Ja, det var potetskjell. Det var jo ikke så spennende som jeg skulle ha det til. Mango puree. Da ble det naturlig hår i dag også, gitt. Jeg gadd ikke å få høne hår i dag, eller? Jeg vet ikke om jeg har sagt det enda, hva det er jeg skal på torsdag. Men jeg tenkte jeg kunne forklare litt nærmere i dag, i hvert fall. Det begynte med det at Kina har vært veldig flink til å selge bøker, så gjennom jobben sin så har hun vunnet billetter til førpremiera på Me Before You, eller Et helt halvt år, eller hva han heter på norsk. Som da er en film som kommer på kino. Han har premiere på fredag 3. juni, men førpremiere er 2. juni. Den har hun vunnet 4 billetter til, og har da vært så snill at hun har bedt med seg meg, mamma og en venninne. Så vi skal inn til Oslo på torsdag. Førpremiere begynner klokka 6. Det blir rød løper, det er kjendiser, altså jeg vet ikke hvor mye av det vi skal være med på, men vi skal i hvert fall være der og se på at folk går på rød løper og sånn. Jeg gleder meg så sykt mye. Det er på Colosseum i Oslo, og jeg skal ha på meg rød kjole, for det er tydeligvis en sånn ting i den filmen, at du har på deg rød kjole. Så jeg har vært og fått kjempefin rød kjole på Biang, som jeg kjøpte på Amfi-senteret her med oss. Og nei, jeg gleder meg skikkelig, skikkelig til torsdagen, altså det blir så utrolig gøy. Så tusen takk til Kine som lot meg være med. Mamma også gleder seg masse, og vi skal selvfølgelig vlogge, hallo. Så det blir masse, forhåpentligvis masse ting som jeg kan filme. Jeg vet ikke hvor mye jeg får filmet, men altså selve... altså, av filmen får jeg selvfølgelig ikke vlogget noe, men sånn før det og sånn, så vet jeg ikke hvor nærme vi kommer, eller hva som skjer egentlig. Men vi får se. Det bør i hvert fall bli en ganske spennende vlogg, håper jeg. Jeg kjeder meg litt mens Guro drev og redigerte, favorittvideoen sin. Så jeg planla neste uke også, for det var ikke noe jeg skulle filme eller lage plan with me på, så da jeg har brukt et sånn... Under the Sea kit som jeg har kjøpt fra Joyce Design. Jeg tror, hvis ikke jeg tar helt feil, så tror jeg det var et sånt mystery kit som jeg kjøpte en gang. Jeg mener at det var det. Så har jeg testet en ny neglelakk i dag. Det er fra Debra Lipman. Og fargen heter så mye som... Love in the Dunes. Han var litt annerledes enn det hvordan han så ut i flaska med en gang. Jeg vet ikke om de ser det ordentlig her en gang. Men han så litt mer lilla ut i flaska. Og den her er litt mer sånn...
enten brun eller en litt sånn møkkete lilla. Jeg liker å kalle det når jeg skal forklare ting, men jeg vet ikke om det makes sense i det hele tatt. Men de Debra Lipman-neilakene er utrolig bra. Så... Men jeg har bare tatt meg i en hånd, og for å være et eller så vet jeg ikke om jeg orker å ta på den andre. Så jeg tror jeg skal bare ta det her, og så ta den på meg til helgen i stedet. Jeg og Guru kjørte til Sarpsborg og spiste middag i dag. Og så gikk vi en liten tur, bare en sånn kjapp tur rundt på Storbyen, Torbyen. Det kjøpesenteret. For vi spiste på Egon. Og jeg har veldig lyst, jeg har hatt veldig lyst til å... prøve en foundation fra Isidora ganske lenge nå, for Guro skryter så fælt han. Og det her er den Guro har. Jeg har kjøpt i fargen 02 Sand, og han ser veldig mye lysere ut i flaska enn det han var. For jeg har prøvd den. Guro hjalp meg. Men her så ser den jo hvit ut, men han var ikke det. Han er ikke det. For det første så er han ikke det når jeg ser på den. Men han passet til meg, så jeg gleder meg til å teste den her. Kanskje jeg kan filme en sånn first impression på den. Og så på hennes nærhet så hadde de tilbud på de neglelakkene jeg liker så godt. Så jeg kjøpte meg 4 til. De kostet nå 59 kroner i stedet for 79. Så jeg kjøpte meg den utrolig fine lilla fargen her, som er da 332. Og jeg gidder ikke å prøve å si navnet engang. Dere kan lese det selv. Og så kjøpte jeg den her. Den her er litt sånn, ja, den er grågrønn. Kan man forklare den på den måten da? Så fant jeg den knæsj rosa her, som jeg bare synes var utrolig fin. Og det er en sånn fin farge som jeg liker å bruke om sommeren. Jeg får tak i den siste fargen nå da. Det er en sånn grønn, og grønn er yndlingsfargen min, så når jeg så den her så måtte jeg bare ha den. Det er ikke den mest heldige tallkombinasjonen, men bortsett fra det så. Men den her var utrolig fin. Jeg tror faktisk det her er favoritten min, sånn av fargen jeg kjøpte. Det er kanskje ikke den jeg kommer til å bruke mest, men jeg liker fargen veldig godt da. Hvorfor jeg viser dere det her i vloggen er for at vi kjøpte ikke nok til å lage en innkjøpsvideo. Vi har kjøpt noe i en annen butikk på senteret som dere har sett. Dere så et lite klipp fra butikken i vloggen. Jeg tror han heter Home & Cottage eller noe sånt nå. Men ja, Guro har kjøpt noen greier der som vi skal vise i en egen innkjøpsvideo, så det blir en egen innkjøpsvideo bare fra den butikken, og der kjøpte vi en hel haug med litt spennende greier som har med matlaging å gjøre, så og vi har også kjøpt inn noe til en taste test i den butikken, men det var en så fantastisk fin butikk. Det er en sånn typisk butikk som jeg tror jeg kunne gått der inne i timesvis, og det hadde ikke gjort meg noen ting. Og det kunne godt hende jeg hadde gjort det også, hadde jeg ikke vært så sliten etter jobben. For vi fikk vare på jobb i dag, så jeg var litt sliten. En så fantastisk fin butikk. Og jeg sa det når jeg gikk der, og jeg bare, her kunne jeg flette inn. De hadde så, for det første så det så pent ut der, fordi at de hadde liksom satt opp forskjellige sånne sittegrupper. Altså, det så nesten ut som en litt rotete restaurant. Selv om det var ikke rotete der, men det var jo absolutt ikke ryddig nok til å være en restaurant. Men det var bare så utrolig fint der, at jeg og Guro bare, vi er villige til å dra tilbake til Sarpsborg. Vi er villige til å kjøre til Sarpsborg bare for å gå i den butikken. Det er helt sikkert. Jeg har kjøpt meg vifte på jobben i dag. 299 kroner. Nå skal jeg få det kjøligere når jeg sover. Jeg er avhengig av sånne ting som det her når det er sommer og varmt ute. For på grunn av edderkoppskrekken så klarer jeg ikke å sove med vinduet oppe. Så da må jeg ha vifter. Nå ble det fryktelig mørkt her, men vi sier natta, for Guro har gått og lagt seg. Og jeg skal bare få redigert vloggen og gått og lagt meg, ja, for jeg skal opp tidlig på jobb i morgen. Tusen takk for at dere så på dag, og så ses vi i morgen. Mwah.